Ja. Da har jeg lyst til å ønske velkommen til Silo. Silo Taraku, rådgiver i Tankesmien Agenda, hvor han jobber med temaene innvandring, integrering og populisme. Og dette er temaer som han har jobbet med i over lang, lang tid, blant annet som generalsekretær i NOAS, underdirektør i UDI og generalsekretær i LIM, som da står for likestilling, integrering og mangfold. Han har også skrevet bøkene Innvandringsrealisme og Balkanisering av Europa. Og titlen på Silos innlegg er «I spagat mellom to kulturer. Hvordan behovet for tilhørighet og anerkjennelse fører til at mange unge lever dobbeltliv». Så det følger jo veldig fint av det vi akkurat har hørt fra Jon. Vær så god. Tusen takk. Den første gangen noen spurte meg om hvilken religion jeg tilhørte, var under asylintervjuet i Norge. Jeg opplevde det som veldig rart, for jeg har vokst opp i en muslimsk familie i Kosovo, men i det kommunistiske Jugoslavia så var det ikke vanlig å spørre folk om hvilken religion de tilhørte. Hjemme feiret vi de muslimske høytidene. De kristne ortodokse feiret sine egne, og katolikker på samme måte, men de var ikke offisielle fridager. Høytidene og tradisjonene tilhørte den private sfæren. En gang spurte jeg min mor om hvorfor vi ikke spiser svinekjøtt. Og svaret var, serbere spiser svinekjøtt, det gjør ikke vi. Som om det var selvforklarende. Jeg registrerte det og fulgte ikke opp med flere hvorfor-spørsmål, slik barn pleier å gjøre. Men min mor da gjorde tradisjonene til en identitetsmarkør og kom ikke med noen teologiske forklaringer. Og identitetspolitikken er mest effektiv når den er relasjonell. Når man definerer seg selv i forhold til andre, og i dette tilfellet som negasjon til andre. I norsk kontekst vil det være norske poteter spiser pølser og svin, men det gjør ikke vi. Jeg ble mer opptatt av min muslimske identitet etter at jeg kom til Norge. Og det er ikke så rart. Man kan føle seg fremmedgjort når man plutselig kommer til et nytt samfunn og er minoritet med en annen kultur og religion enn det som er dominerende i samfunnet. Så identitet blir automatisk en issue. Man klarer ikke å unngå det. Men jeg følte meg velkommen, og jeg følte meg inkludert, så jeg utviklet aldri noen negative fordommer mot nordmenn. Jeg kan kanskje innrømme det, da, at som utlendinger flest, som de nyankomne, så synes vi at nordmenn var liksom naive da, i det første møtet, at de stolte veldig på folk. Men altså, poenget er at fremmedfølelsen styrkes hvis man ikke føler seg inkludert og velkommen og anerkjent i det norske samfunnet. Og jeg tror her er det en forskjell mellom første generasjon og andre generasjon av innvandrere. De som blir født her har naturligvis større forventninger om å bli behandlet som likeverdige enn de som kommer hit som innvandrere. I rapporten Unge muslimer, refleksjoner om identitet, religion og utringsfrihet, som er utarbeidet av LIM og støttet av Fritt Ord, svarte 9 av de 10 unge norske muslimene vi intervjuet at de ikke hadde en fullstendig tilhørighet til hverken Norge eller foreldrenes hjemland. Flere sa at de var mest norske, men at norskheten ble underminert av følelsen av å ikke være fullstendig inkludert i det norske fellesskapet. Hudfarge og religion ble trukket frem som de grunnleggende faktorene som skaper annerledeshet. Men det er viktig å få frem at identitet er ikke bare en reaktiv prosess. Det er ikke slik at muslimer bare responderer på nordmenns oppførsel. De er tenkende og autonome mennesker som selv er delaktige i utvikling av sin egen identitet. Så den første generasjonen av innvandrere identifiserte seg med sin egen nasjonale bakgrunn, altså som pakistanere, tyrkere, marokkanere og så videre, mens den nye generasjonen identifiserer seg mer som muslimer. For noen blir det å være muslim en helhetlig identitet
som fungerer som en slags paraply over ellers den fragmenterte identiteten. Også at man ikke lenger halv norsk og halv pakistansk, men man helt muslim. Derfor blir noen ungdommer mer muslimske enn sine foreldre, i hvert fall identitetsmessig. Mange muslimske foreldre i Norge ser på den norske majoritetskulturen som en trussel mot barnas identitet og ekstremt opptatt av at deres barn ikke blir for norske. Det handler ikke nødvendigvis om islam eller muslimskhet, men om tradisjon og ære. Fra etnisk norsk side føler mange seg fremmedgjorte i møte med det økte kulturelle mangfoldet i samfunnet. Usikkerheten skapes av at ting i flyt, og at vi midt i en tilpasningsprosess. Og barn og unge befinner seg midt i denne spenningsprosessen. Det vil si at ting lettere for foreldre som ikke deltar så mye i det norske samfunnet, for deres verden kan være mindre. Det familie, slekta og det lille miljøet de beveger seg i. Men for barn og unge så verden mye større. Og de blir møtt med forventninger fra både familien og storsamfunnet, som det ble sagt tidligere. For noen blir valget trygghet og tilhørighet i sitt eget miljø. Man distanserer seg fra det norske, mens andre utfordrer tabuene i familien og miljøet og bryter ut. Altså at man tar avstand fra sin egen opprinnelige kultur. Men de fleste prøver nok å tilpasse seg et liv mellom to kulturer. Og det kan manifestere seg slik at man kan være troende muslim, man kan delta på fest og drikke alkohol og ha kjærester, men samtidig så aksepterer man at foreldrene arrangerer ekteskap. Er det at unge muslimske jenter søker å få aksept i sitt miljø gjennom å bruke hijab og dermed vise sin fromhet, samtidig som de deltar i samfunnet og organisasjoner på en måte som deres mødre ikke har gjort. Det lett for oss å si at unge må utvikle seg til å bli autonome mennesker og ta egne valg, men vi må erkjenne at forventningspresset de lever i krevende å håndtere. Men en ting jeg rimelig sikker på. Det å ta utdannelse og det å klare seg bra i det norske samfunnet hjelper veldig med å takle dette krysspresset og bli trygg på sin egen identitet. Hvorfor? Jo, for det første fordi man blir lettere akseptert i det norske samfunnet. Så kulturelle forskjeller blir en barriere mest når de kombineres med utenforskap og lavere sosial status. Og når man faller utenfor, så kan man fort utvikle seg et negativt syn på samfunnet. For andre vil en utdannet person, kvinne eller mann, være bedre i stand til å stå imot presset, som Jon var inne på. Man styrker sin egen forhandlingsposisjon og får en større autoritet. Så noe av det viktigste samfunnet kan gjøre for unge med minoritetsbakgrunn å tilrettelegge for sosial mobilitet. Og akkurat her så går det heldigvis bra, takket være vår gode velferdssamfunn. Og noe av det viktigste foreldrene kan gjøre å sørge for at barna klarer seg fint i skolen, vokser seg ut av familien og vokser seg inn i samfunnet der de bidrar positivt og tar ansvar for egne handlinger.